Aldri før har vi vært vitne til en så jevn finale i 71 grader nord som den vi fikk servert søndag kveld. Snurrfilm. Kom igjen, Frank. Her er du god. Det her kan du. Det er kanskje den jevneste finalen som har vært. Er det det? Det står på sekunder. Oi. På alt. Vi veksler på hvem som er litt foran og litt bak. Og så er det liksom puslespill da, som avgjør siste delen. Å, det var nervepirrende. Ja! Fy faen, altså! Sinnssykt deilig. Altså, det unner dem skikkelig godt. De er råtuff begge to. De er jævlig sur for oss på grunn av at det var snart. Det er deilig å ha vinnig 71 grader nord-team. Rikke og meg var supersterke. Rikke var sterk i huet. Jeg må bare, det er Rikke, ass. Faen, ja, men du var. Nå hadde du faen med oss en sterk partner. Hockey, gutta. Faen, det er bittersmak. Det er deilig å få blitt fremstilt på en ny måte. Jeg har vist en annen side av meg selv. Jeg har klart å snu Gjertrud på 65 år, som kanskje før syntes Frank var en klyse. Hun liker faktisk Action Frank nå. Helvete, da. Min premie, den går rett inn på sparekonto, den. Men er det ikke en leieavtale med bil? Jo, eller du får bil, eller så kan du cash inn pengene. Altså kjøpe en villa utenfor Oslo. Skål!